Bjørkmoen, Gjøvik FF 5, Moelven 0, 21. januar. Hva vil du si om kampen? Nei, et greit resultat. Vi jobber godt og spiller bra fotball til tider, og så er det er en variert kamp. Men vi skaper mye sjanser, litt rufsete på baneforholdet her, men summa summarum så synes jeg det helt greit. Vi vinner sjansestatistikken, vi er klart det beste laget i kampen, vi produserer mye, og så er det litt rufsete både på passningsspill og prestasjoner med det man regner med på 21. januar. Men hva er det du egentlig ser etter i disse kampene her? Jeg ser at spillere viser seg fram. Jeg ser allerede nå etter ideen i spillet vårt, som vi prøver å jakte etter på treningsfeltet hele tiden. Den synes vi finner bra i en fase i første omgangen, midtfasen der, og i midtfasen i andre omgangen. På begge kanter av det igjen, så synes jeg det litt rufsete defensivt, så det vil jeg også jobbe med. Men nå, hovedvekt nå, er å rett og slett få sett på fotballspillere og prøve å bestemme seg for et lag og spillere og se prestasjoner, rett og slett. Og en del nye fjes å se på banen i dag også. Er det noen her som du tenker at... Leon har jo et par målgivende og et par skåringer, så det ser bra ut. Arturo kommer inn og putter. Øyvind er knallsolid i duelspillet. Darius viser seg godt fram. Det er litt vanskelig å se på de baneforholdene, og det blir litt variert. Men jeg synes alle tre som viste seg fram i dag var ok.